Hei og velkommen til Lokalt fortalt, en podcast om nyere lokalhistorie fra Bergen. I denne episoden så snakker vi om førjulstiden og lokale tradisjoner av mange slag, men vi har også fått pratet med Anders Skogran om den viktige kulturavisen for alle barn i Bergen, nemlig Barn i byen. Dine podcastverter i dag er Ståle Beffring og jeg, Markus Scholz. Denne podcasten er støttet av Bergen kommune og sponset av Rema 1000 Fjøsanger. Nei, men god dag og kveld, Ståle. Lenge siden sist. Ja, nå begynner det å bli en stund siden. Velkommen tilbake i studio. Tusen takk for det. Og du, gratulerer med overstått da. Ja, det var på tide du sa. Ja, det var på tide. Jeg har ventet med vilje. Begynte hele seansen med å spørre om du ikke skulle komme ned pipen, men det gjorde du ikke. Men du har nå hatt bursdag. Ikke dumt bare det. Jeg har hatt bursdag, og jeg har hatt korona. Oi, oi, oi. Ja, og jeg trodde jo korona var over. Ja, så. Helt til jeg satt der og tenkte, føler meg litt syk. Hva er dette for noe? Ja. Og da var det korona, gitt. Ja. Så da ble jeg slått ut i noen uker, men nå er vi back in business. Yes. Og i forbindelse med korona så blir det jo mye spising fra skapene, sant? Og det gjør sitt til at jeg ikke kommer med ned i Anders Gårdstein. Det var sånn det var, ja. Veldig bra. Nei, men bra at du har kommet helskinnet gjennom det. Og tilbake i stolen, i poddstolen, fordi at vi har jo nå holdt på i litt under et år, men det er første jul på en måte vi sitter sammen, eller i hvert fall, nå er ikke det jul helt ennå, men det er jo jul på alle kanter, og det tenkte vi at det er litt gøy å snakke om, fordi at jeg tok en liten telefon til deg en dag, og så sa jeg, Ståle, det er snart en ny episode, hva skjer, det er mye, sant, du har vært syk, og det har vært mye greier, sant? Og episoden kom litt som julaften på kjæringa, og så sa jeg, vi har ikke de som, ja, litt avtaler og sånn, så gikk litt, sant, folk er opptatt, rett og slett, i disse tider. Så det gikk ganske, og da kom du på en god idé. Vi kan jo snakke litt om jul, da. Vi kan snakke om jul, og når og du sier julstiden, sant? Julaften på kjæringa, hva ligger det i det ordtaket? Nå er jeg redd for at du skulle spørre om det, som jeg forklarer det. Nei, det er vel at det kommer like overraskende på hvert år, selv om vi vet godt at det kommer. Men det er jo et eller annet med dette voksenlivet, sant? Vi har snakket litt om dette oppskrytte voksenlivet. Det var jo hakke enklere å være barn i førjulstiden før da. Selv om det er veldig koselig og sånn enda, så er det jo et eller annet med at vi, du og meg, tenkte at, vet du hva, vi tar rett og slett en prat og trekker det litt hjem igjen, og så kan vi snakke litt om hva lokalt fortalt, sant, vår greie med lokal, hva er litt sånn lokale tradisjoner, hva vi har tenkt på, hvordan vi har vokst opp og hatt i vår tid, og hvordan det er i dag med alle tingene som våre barn og våre barnebarn, har ikke vi noen av oss barnebarn, som vi vet i hvert fall. Det er noe jeg går glipp av. Men at det er jo et eller annet med, så jeg snakket med noen på folk på jobben i dag også, hvordan skaper du tradisjoner? Det er jo det å gjøre ting om igjen, sant? Mm. Men nå blir det jo kanskje, nå ser det litt gammel ut, men det er jo litt sånn, nå bygger det opp på hverandre hele tiden, det ene skal toppe det andre, sant? Med arrangementer og opplegg og tidlig i desember og sånn. Så tenkte vi at vi kunne dra det litt hjem igjen og snakke litt om, gå litt i dybden på litt ting, skal ikke gjøre for mye, men litt i dybden, litt på, ja, litt i dybden på lokal juletradisjon, rett og slett. Og der er jo vi førstehåndsberettere, for vi har jo opplevd dette i 50 år rundt. Ja, vi har det. Men når det gjelder tradisjoner og jul, så har jo vi en datter på 24 år. Ja. Nei, beklager, herlighet. 27 år. Jeg skal klippe. Nei, det skal jeg ikke. Ja. Nei, det må ikke du gjøre. Det er sånn jeg er. Ja, men hun er jo så utrolig opptatt av tradisjoner, så vi trenger liksom ikke tenke så mye, for hun, det er hun som ligger føringene. Mm. Det har vi alltid gjort, det har vi alltid gjort, og det har vi alltid gjort, så det må vi fortsette å gjøre. Og det er jeg veldig glad for at hun tenker på, for det er tradisjoner er verdt å ta vare på. Mm. I hvert fall de fleste av dem. Ja. Og så er jo det når jeg kom opp til deg i dag, Markus, så det første som møter meg, det, du spør meg, hvorfor kom du ikke ned under skorstein? Sant? Du regnte jo ikke med at jeg skulle ringe på. Men det var veldig julete i gatene bortover her, og da var det sånn utrolig fint. Altså, jul er en fin tid. Mm. Det er mørkt ute. Akkurat nå er vi heldige å ha klarvær, og så alle disse lysene som kjenner opp. Det er jo fantastisk. For å si så, Jan Thomas, han siterer, lurer på om det er Hanne Krog, eller noen i den gaten, som sier at julen er en fin tid, hvis tiden er fin. Det er kloke ord.
Og det jo noe med, sant, du sier det veldig fint i gatene her, sånn, det blir sånn koselig med lysene ute og sånn. Men det som har blitt senere årene og under pandemien og sånn, så var mye av dette med lysene. Husker du, når jeg bodde der nede vi bodde før, så avtalte vi naboer at skal vi rett og slett henge opp lysene? Det var litt tidlig, sånn, skal vi opp med julelysene? Og så fant vi ut at vi trenger ikke å kalle det julelys. Det egentlig å lyse opp tiden mer, sant? At det det som nå, at det på en måte vi kan tenke at, åja, men det jo ikke jul enda, og hvorfor henger man opp sånn og sånn, men det jo mer det der å rett og slett lyse opp litt tiden. Sånn. Ja, lyse opp mørketiden. Ja. Ja, at det blitt en liten sånn ny greie, at det trenger ikke være jul for å lyse opp, men det koselig, for det blir en sånn juleting, det også, at vi utvider litt den koselige, fine tingen. Jeg helt enig, og, men det kan jo bli for mye av og til også, for det at ja da. Så, og da snakker jeg om der som jeg bor. Ja. Det så jo ut for noen år siden som landingsstripen på Flesland. Det var så mye lys i hagen. Ute i hagen, ja. Er det din datter da, eller? Nei, hun var jo kanskje litt motstander. Hun synes lyset er fint, men det ble veldig mye. Hun sier, ja, det ser jo ut som landingsstripen på Flesland. Ja. Det kan jo være et Norwegian-fly som lander i hagen. Så da måtte vi plukke vekk litt. Okay. Det ble rett og slett too much. Sant? Men der er jo folk forskjellige. Altså, folk har jo blinkende lys, og de har faste lys, og de har varme lys, og kalde lys. Ja. Det er mye lys. Det er mye lys. Lys og varme, sa han Aleksandersen sier. Yes. Ja, musikk, sant, med lys og varme. Er du, kanskje vi skal bare hoppe rett inn i litt sånn, hva forbinder du med julemusikk, sant? Er du på, har du noe som du bare må spille? Ja, den er Fairytale of New York. Oh, ja. Det er min favoritt julesang. Ja. Uten sidestykke. Den må jeg høre hver jul. Ja. Jeg hører den gjerne litt for ofte til andre store fortvilelser. Men den, det er min julesang. Ja, så gøy. Er det, har du sånn med julekonserter og sånn, det er jo noen som har gjort tradisjoner. Nå vet jo Kurt Nilsen har blitt en sånn tradisjon for mange. Lurer på om han skulle gi seg. Men uansett, det spiller ikke noen rolle. Og er det 7 år siden han skulle gi seg? Jo, det er han litt bare sånn som Kiss, han, ja. Sånn farewell tour. All night long. Men det er jo mange som lager en tradisjon for seg selv, og mange som musikere som lager en tradisjon med at de har julekonserter. Sånn. Mm. Har du noe spesielt der du tenker på? Har vært på en del julekonserter i kirker, spesielt oppunder juletid, og det er jo alltid like koselig. Du får en julestemning, og det er som regel proffe folk som holder på med dette, så det blir jo veldig, veldig bra. Ja. Men den julekonserten jeg husker aller, aller best, det var i 2020, det var jo under koronatiden der folk var livredde for å treffe på andre mennesker, men de var så vidt åpnet opp for å treffe, eller du kunne ha denne avstanden og alt dette. Ja. Da gikk vi forbi Stortet kirke, så ser vi det, da var vi på tur, og så ser vi det at her skal det jo faktisk være julekonsert om en halvtime. Og da var det Lambak, Lund og Elisabeth Moberg. Nå har jeg ikke fornavnet på Lambak og Lund. Det kan jeg gi deg. What? Ja. Ja, får høre. Gi meg. Ja. Vet du at Heidi Lambak, husker du episoden om Florida? Ja. Heidi Lambak, det er bybanestemmen. Er det bybanestemmen? Det er bybanestemmen. Yes. Og Chris Lund, de var makkere, de er ofte spiller sammen, og jeg har spilt med begge. Det har du vel. Ja. Stilig da. På Music in the Night, blant annet. Og da tror jeg det var Elisabeth Moberg som var regissør. Kult! Ja, nå var jeg litt skrytete her. Men det var litt gøy at du nevnte den. Jeg sa det ikke til deg med en gang, men jeg avbrøt det litt, siden du spurte etter fornavnet. Men ja. Jeg kan tenke meg at det har vært magisk fint, ja, for de skaper stemning. Og jeg vet at de, jeg er jo venner med dem på Facebook og ser de legger ut arrangementer og sånn. De har masse for tiden, så det kommer masse kjekke. Herlig. Så der har du mulighet for å gå og oppleve de igjen. Det har jeg lyst til å oppleve en gang til, for de var virkelig, virkelig flinke. Ja. Men det som var gjerne det mest spesielle med denne kvelden, det var jo det at det var jo ikke folk i kirken, for som sagt, det var i korona. Folk, jeg tror ikke de var klar over at det var julekonserter, altså det var kanskje 15 mennesker inne i denne kirken, så det ble jo veldig sånn intim konsert, ja. Der du fikk være helt oppå, eller ja, ja, inne i sirkelen der. Så det var en kul julekonsert. Ja, det var i Store Tveit, var det det? Det var i Store Tveit, ja. Ja. Yes. Så bra, men når du kommer hjem fra, nå intervjuer jeg deg, vi får bare intervjue hverandre litt. Ja, kanskje det da. Jo, da kan jo jeg spørre deg, da slenger jeg rett tilbake. Ja, gjør det. Hva har du vært på noen julekonserter som du husker godt? Oi, oi, oi. Nei, nå ble jeg svarskyldig her. Jeg kommer ikke på noe sånn, det er jo,
jeg har jo for så, men ikke sånn offisielle, men det jo veldig mange sånne små konserter, sant? Mm. Som folk altså, med barn på skolen og min egen sønn, sant? Og de har adventsstunder og man kan få komme sånn så det. Det jo veldig fint å se sånne, men jeg har ikke gått på sånne store offisielle som jeg husker på en måte spesielt fra den ene til den andre. Så du har ikke vært på Kurt Nielsen du heller? Nei. Nei, ikke heller faktisk. Nei. Men, han får komme til oss. Ja, nå snakker vi. Ja, vet du hva? Vi tror så er et lokalfortalt. Ja. Kom igjen. Kom igjen. Men julesang da, hva din favoritt julesang? Ja, der spør du godt, og det kan jeg, den kan jeg svare litt fortere på, fordi det må være O helga natt. Er ikke det mange forskjellige utgaver ut av den? Jo, det veldig, veldig, veldig mange som sier det jo en tradsang fra, ja, langt tilbake. Men det en fantastisk komposisjon, det jeg egentlig synes at den ja, den jo, det jo en klassiker, og det jo en hit for veldig mange. Men det såpass at, ja, den men det klart altså, går han inn over på loven sitt av nissen, og alle disse her gode gamle slægerne også, så alt som men, ja, Ja, for det jo litt sånn, jeg jo tradisjonsrik, jeg også tydeligvis det, og så det dette her fra barndommen, jules barndom, ja. Når vi hørte på Alf Prøysen og Musevisa og julevisene der, ja. Det jo låter seg jeg enda må høre på jul. Ja, sant? Og da spør ungene meg, pappa, kom igjen da. Gå videre, nei, jul min barndom, barndomsdal, sant? Ja, så det har jo blitt mindre og mindre ut etter det verste årene har gått, men jeg må alltid gjennom det. Ja, sant? Det må jeg. Og det, sant? Og det der med å bare på en måte ta sin egen, få lov å ha sin egen sånn, og bare høre disse sangene og få sin egen barndom inn i dette, etter hvert så kommer de til å huske på at det var litt gøy når han er pappa, hadde sin barndom med i dette. Og hin dagen, så apropos sånn julesanger og sånn, vi var hadde sånn fakkeltog, sånn litt sånn lokalt fakkeltog borte i skogen her. Og da gikk jeg, tok med meg en sånn høyttaler i sekken, og så gikk jeg og tok på en sånn juleliste på Spotify. Aha. Det var veldig koselig å bare gå, og da kom jo alle disse, sant? Og kom alt fra disse helt nyeste julesangene til de gamle musevisene og sånt. Ja. Så ja, fin ting å bare julesoundtrack. Julesoundtrack, og så hvis det snø på treeren og litt sånn klart vær, da får du julestemning også. Oh, yes. Samler kanskje litt tidlig enda, men det begynner jo å snike seg litt inn. Ja. Og det, men vi snakket litt om nissen, på loven sitt av nissen, sant? Og du skulle komme ned skorsteinen og sånn. Ja. Er du nisse? Jeg har vært nisse. Du har vært nisse? Eller jeg er kanskje nisse i mange sine øyne, men jeg har vært... Det var sånn julenisse. Jeg har vært ordentlig julenisse en gang. Ja. Og da var det, da fant vi ut, da hadde vi et vennepar av oss og oss selv, så hadde vi små barn, og dette med å kle seg ut som julenisse, det funker opp til en viss alder, og så begynner de på en måte å kjenne igjen ting. Og det det som skjer? Det det som skjer, okay. Dessverre. Nå håper det ingen barn som tror på julenissen som hører dette, for da ødelegger vi kanskje litt... Han finnes jo så lenge vi kan snakke om han, da. Men, vi har et telefonnummer til julenissen, relativt. Har vi? Oi, ja vel? Mm. Skal du ringe det også, eller? Ikke enda. Vi kan fortelle litt om det senere, men akkurat okay. Når det gjelder dette med julenissen, så delte vi oss opp, og så satt vi av et tidspunkt på kveld der, gjerne fra 8 til 9. Ja. Så skiftet vi stua, ringer på døren, og det noen andre enn da pappa som kommer inn. Ja. Da det faktisk julenissen. Sant? Og hvor er pappa? Han ute og henter ved, eller et eller annet som dumt, så du sier, sant? Men det funket i hvert fall, og det da gjorde vi noen år, opp ja. Til ungene faktisk da skjønte at, er ikke du kameraten til pappa? Ja. Så dere leide inn naboen da? Eller? Ja, vi bare byttet stue. Ja, sånn, ja. Ja. Jeg tenkte når du sa byttet stue i sted, de skulle inn i finstuen, at dere var liksom der. Åja, nei da, vi byttet rett og slett. Jeg kjørte huset. Til de, og han kjørte til oss. Ja, så lurt da. Ja, ja for det da, har jeg hørt om at det går an å leie nisser hvis du ikke har naboer. Det går an å leie nisser. Gjør det? Ja. Så kjører de rundt på julaften, og så er de nisset. Ja. Ja. Det er rett og slett... Big business. Det er blitt en business. Det er blitt business, ja. Det er det. Og når vi er inne på dette med å leie nisser, så har jo jeg funnet telefonnummeret til nissen. Og skal vi være ærlige, så prøvde jo meg og deg, Markus, å ringe dette nummeret i sted. Ja. Og så kommer vi. De hadde kommet til et nummer som ikke i bruk. Ja. Det var skuffende, altså. Veldig skuffende. Ja. Så jeg tenker jo rett og slett det at julenissen har fått hemmelig nummer. Ja. Sikkert for mye, for stor pågang. Ja, for mye oppdrag. Ja. Så det virket ikke, men...
Nei, men da er det jo et marked, da er det jo en ledig stilling. Den er en ledig stilling. Lokalt fortalt går litt på, ja, skjeis, så ja. Kan vi nisse oss. Det kan vi. Ja, ja, ok. Har du vært nisse noen gang, Markus? Mange ganger, jeg har bilder også. Ok. Ja da. Uten å bli avslørt? Nei. Nei? Nei da, blir avslørt. Men okay. Det glemmes fra gang til gang, det er jo hele stemningen, ja, det går fint det da. Nei da, det ikke, ja, jeg også er nisse i mange øyne, så jeg er vant til det. Ja. Men akkurat julenisse, det ja. Det er jeg nå. Var du den kjedelige nissen som ringte på døren, eller gikk du faktisk ned pipen? Jeg har aldri gått ned pipen. Det tror jeg hadde gått dårlig. Det er mulig. Jeg har ikke hatt pipe så lenge, så jeg har heller ikke øvd på det. Men ok, men før nissefar kommer inn i stuen, så er det litt pinnekjøtt og sånn som er på fatet, på bordet hos oss i hvert fall. Ja. Og der er det litt, nå hoppet jeg rett inn i, for nå var jeg helt inne i julaften, og så tenkte jeg, nissen, før nissen kommer jo maten, så ble jeg litt sulten, og så måtte jeg snakke litt om det. Fordi at jeg vet jo at du er litt, du har litt mer inside info om, jeg er litt sånn, åja, pinnekjøtt, ja det var, før i tiden så tenkte jeg at pinnekjøtt var på grunn av at det var sånne pinner med kjøtt på. Ja. Men det er vel kanskje disse her furupinner, eller, nei, bjørkepinner er det? Bjørkepinner, ja. Du kan jo også bruke rist, sånn moderne greier, ja, vet du sant, men det kuleste er jo... Opprinnelsen til ordet pinnekjøtt er vel det at bjørkepinner. Bjørk ble kokt på bjørkepinner, sant? Mm. Men har du litt, jeg vet at du er litt sånn kvalitets... Kvalitetsbevisst. Litt, ja, og du har litt... info om, kan du fortelle litt om pinnekjøtt? Bergens beste pinnekjøtt. Pinnekjøtt er jo det mest spiste julematen i Bergen. Mm. Og så har du jo, når du drar litt lenger nord i landet, så er det jo torsk. Og på Østlandet så er det vel mest svineribbe. Mm. Men her på Vestlandet så er det pinnekjøtt, så er den foretrukne retten på julaften. Og dette handler jo om at vi bor mellom fjord og fjell, og sauene har det godt på Vestlandet. Her er det mye bakker, der er tilgang på friskt vann hele tiden. Det er stor forskjell på pinnekjøttet du får kjøpt i dag. Nå skal ikke jeg holde noe sånn reklamegreie her, men folk som sier sau er sau, det er jo så feil som det kan bli. Ja, hva er sau da? Sau er jo for det første hvor beiter dyret henne. Transporteres det langt dette dyret, for transport innebærer stress. Stresset sitter seg i kjøttet, dermed så blir det dårligere kvalitet. Beveger søvnet seg mye, det terrenget de er, altså oppover fjellsider og sånne ting, så blir dyret sprekere, ergo bedre kjøtt. Så det er uten tvil at lokalt pinnekjøtt, uavhengig av hvor du er i landet, men lokalt pinnekjøtt er som oftest det beste pinnekjøttet. På grunn av at det er mindre transport, og dyrene går, i hvert fall på Vestlandet, fritt i fjellterreng. Og det er bra. Så lokalt fortalt lyttere, de kan nå da, hva er det hotteste tipset for å finne det beste pinnekjøttet? Oi, oi, oi. Uten å nevne navn. Uten å nevne navn. Nei, jeg tenker... jeg kan nevne navn også selvfølgelig, men da må vi få... få litt pinnekjøtt av deg for å si det. Nei, bare tull. Nei, altså, jeg selv spiser enten bønespinnekjøtt eller fanapinnekjøtt. Ja. Ja. Og det er, de har vært med i konkurranser årlig og stikker som regel av med titel Norgesmester. Ja. Ja. Hm. Så vet du litt om pinnekjøtt. Så bra da. Vær så god skal dere ha, og takk skal du ha. Jo, jo, bare hyggelig. Pinnekjøtt, åh, nå gleder jeg meg. Så bra, men du, Ståle, er det sånn at du var på kirkekonsert, og det var litt tilfeldig? Det var veldig tilfeldig. Men jeg har jo hørt at du har en tradisjon på at du går opp i Storetveit hver søndag, holdt jeg på å si hver julaften. Ja, jeg skulle jo kanskje ønske at det var hver søndag, men vet du hva, det gjør jeg ikke. Jeg går i kirken en gang i året, og det er på julaften. Og så er det mange som kan mene mye om det, men grunnen til at det går i kirken hver julaften er rett og slett for å reflektere. For jul skal være en hyggelig tid, der som vi snakket om, det er masse fint lys, det er gave, ungene gleder seg stort sett, men så må vi være ærlige og si det at det er ikke alle som har det like bra. Og i den forbindelse så stikker jeg i kirken hver søndag, nei, ikke hver søndag, hver jul,
og reflektere litt over disse tingene her. Bare tar meg den tiden til å reflektere over jul, og alle som ikke har det like godt. For sånn er verden. Det er absolutt er en sånn, men nå får du rett og slett, nå får du slå to fluer i ett smekk i år. Mm. For nå får du både gått i kirken på en søndag og julaften. Ja, perfekt. Ja. Så nå har du på en måte doblet det. Ja, helt nydelig. Men er vi inne på akkurat det, uten at vi skal snakke for mye om det, men mange som ikke har hverken råd eller anledning til å kjøpe så mye god mat og gaver og alt dette, så vet du jo også det at en god del dagligvarerbutikker i dag samler jo inn i store handlevogner varer som du, Markus, og jeg kan kjøpe, så vi hiver opp i etter endt handling, så hiver vi opp i en sånn korg som står på slutten av handleturene. Og det er en god greie. Ja, og det har jeg sett de har blant annet nede på Rema. Tusen her nede på Fjøsanger. Ja, riktig. En sånn vogn, så du rett og slett kjøper noe og så legger opp i, sant? Og så står det en sånn lapp at dette går til. Ja. Folk som ikke har det, det går så til. Bra. Ja, veldig bra. Mm. Ja. Og så er det jo sånn at førjulstiden, sånn som vi er i nå, sant? Den er jo full av, når jeg vokste opp i hine håre dager, så var det jo ikke så mange julemarkeder, men det var alltid ett på Steinerskolen, på Store Tveit. Og det gikk jeg alltid på. Kjempespennende, kjempegøy, masse, ja, veldig, veldig kjekt. Så, sånn, men det julemarked-tingen, den har, der er det mye å ta av. Gitt. Eksplodert. Slår man opp i det ene eller det andre, eller på Facebook, eller hvor som helst, så er det julemarked hver dag gjennom hele, halve november og hele desember. Ja. Så kan jo man velge ut hva man vil gå på, men har du noen tradd? Har du gjort noen tradisjon av det? Jeg har ikke gjort noen tradisjon av det, men nevnte Steinerskolen har jo vi vært på julemarked. Ja. Kjempekoselig, ja, absolutt. Ja. Så har du jo julemarked på Bønes gård, du har julemarked på Langegården, du har nede i sentrum, du har nå må du hjelpe meg litt. Leaparken. Ja, det var jo noe i helgen som var. Ja. Sånn, med julegrantenning og masse. Ja. Så der har jeg mye å gå på. Jeg skulle vært flinkere til det også, for det er kjempekoselig. Ja, men vet du hva, akkurat når du sier akkurat det, så tror jeg kanskje at man begynner å kjenne på litt sånn, man kjenner, jeg kan si for meg selv, kjenne litt på et sånt der, åh, vi skulle vært med på det, og skulle fått med oss det. Vi sa jo, når vi laget Leapark-episoden, så sa vi at vi skulle på det julemarkedet. Ja. Og så kom livet i veien, og så fikk vi ikke gå, eller nå skal jeg ikke snakke for deg, jeg fikk i hvert fall ikke gått på det julemarkedet, dessverre. Så kjempekoselig ut, og det var live video og sånn som de pleier å ha. Men det var så mange andre ting som måtte gjøres, så må man prioritere. Men det er jo enda opp med at det blir så mye tilbud, for på en måte dårlig samvittighet, for du ikke med på alt. Ja, ja. Og det der er jo kanskje litt faren med at hvis vi skal bygge tradisjonene videre, nå blir det litt sånn, nå blir man litt alvorlig og litt sånn. Men det er jo et eller annet med å ha noen få ting å dreie seg om, og så velge ut. Det var sånn jeg mente at jeg for min del etter hvert har på en måte lyst til å velge ut ett eller to julemarkeder som er hvert år, og så bare gå på de. Mm. Og litt sånn i lokalområdet, sant? I Bergen så er det jo tusenvis av, men sånn som det er julemarkedet på hva heter det? Steinerskolen, det er jo noe som er hvert år som går an å fremdeles holde seg til, sant? Og så er det kommet julemarked på festplassen som virker som tradisjon. Ja, og det har jeg heller aldri vært. Nei. Ganske utrolig, for jeg synes jo det er koselig, men jeg tror jeg mangler rett og slett noen smårollinger å gå med. Ja. Sant? Så når den tid kommer, hvis mine barn skaffer meg barnebarn, så nudge, kan det jo nudge. Være. Ja. Ja. Men nei da, julemarknader er fine og koselige, og det er jo godt besøkt også, stort sett. Ja. Så jeg tror mange har den tradisjonen med å besøke ett eller to eller flere. Ja, da, og så tror jeg folk er flinke, litt sånn nabolag er flinke til å ha en sånn nabolag. Altså vi i nabolaget her oppe som jeg bor, vi har sånn så heter nabolaget Grønnestøl. Og der blant annet sånn, så har vi fakkeltog der vi går, tar med oss, de som kommer, vi har et oppmøtetidspunkt, tar med oss fakler, tenner på de, går gjennom skogen, kjempeidyll med snø og levende fakler og sånn, så går vi rundt, og så ender vi også, er det noen som har tent opp bål, sitter vi der og griller litt, og snakker litt med naboene, og så koselig, drysser det litt snø ned fra trærne og sånn. Kjempekoselig. Ja. Ja. Og så har vi gjort det til en tradisjon på at hver første søndag i advent, så gjør vi det klokken 6 til klokken 8. Helt nydelig. Så er det bare blitt en sånn greie. Var du på det i år da? Ja da. Ja. Det var noe på søndag. Ja. Var det først? Ja, det var først. Søndag kveld. Da var det.
Så det var vi ute på, og kjempekos, og så bare gjør vi det fra år til år, så blir man litt kjent med naboene og nabolaget. For det er det der, ta litt tilbake det der, at når tilbudene blir så hinsides mange, så er det mange som setter pris på det der helt enkle, og bare kunne gå ut døren og så møte noen naboer, enn at det, så var det ingen sånn kjøpe, sant? Vi solgte ikke noe, vi bare møttes og lyste opp kveld. Det er jo akkurat det, men det, og sånn kjøpepress også på markedet, det kan jo være, men når du besøker skoler og disse som lager til eksempelvis i Leaparken, så er det jo også, du støtter jo lokalsamfunnet med å på en måte kjøpe et kakestykke, eller hva de har, kakao og disse tingene, så det er jo viktig for nærmiljøet da. Absolutt, og så kommer det, jeg tror det var Ulriken Janitsjar som var og spilte også, så får sånne lokalkorps og sånn være litt med på. Jeg vet at også Minde skolekorps skal opp på julaften og spille i Storetvedt kirke, og så er de med på litt, forskjellige korps og sånn, så får de brukt litt lokale miljøene og amatørkulturen til på de forskjellige. Så det er kjempegøy. Veldig bra. Og sånn med, apropos det der med lys i mørket og sånn, som vi snakket om i sted med lys utenfor og sånn, det har jo tatt av med å lyse opp ting med sånne lyslenker og sånn. En ting er å henge opp i sånn, i stedet for å ha det i flaggstangen, sant, så har du sånn lys opp i flaggstangen. Ja. Men jeg skulle over småpudden nå på lørdag, og så kom jeg søkle, og så, oi, så sto han åpen. Har du gått over småpudden? Ja, mange ganger. Så sto han åpen, og så tenkte jeg, ok, båter nå. Så jeg ut fra fjorden, så var det en helt konvoi med seilbåter. Ah, stemmer. Som hadde lys i mastene, sant, og lyste opp sånn sånn. Så kom de liksom tokene gjennom, og så sto alle, vi var jo ganske mange, det er mange som bruker den broen, sant, men alle sto, men det var en sånn, utrolig ro, sånn at det var ingen som stresset og sånn, så på klokkene og sånn, alle bare fant roen, for de så det var bare seilbåter, de kom til å bruke sin tid. Ja. Og så var det så fint, fordi at det var liksom på en måte en sånn, sjøveien med disse listene. Så det var veldig stemningsfullt. Ja, det satt jo et minnerikt trykk, det er den turen din der da. Det gjorde det, spørsmålet ikke må ned igjen på samme tid til neste år, hvis jeg husker det. Ja, det var veldig gøy, så hadde jo julelys på fløyen, sant? De der fire tenner adventslys og nei, det er jo mye fint, men det gjelder jo på en måte å plukke litt ut blant det alt. Gjør det. Så det ikke blir veldig sånn dvele ved det, men det er jo mye fint med det der å rett og slett lyse opp på forskjellige måter. Tror det gir folk litt glede, de der små tingene der. Ja, når vi er inne på julemarken, nå går vi litt utenfor det som er lokalt, men vi var jo i Berlin i fjor på denne tiden, og da var det et svært julemarked der nede. Og tenkte det at vi må jo gå inn her når vi først er her. Ja. Men der var det, altså da forsvant litt den julegleden min, altså. For det første skulle de ha, jeg tror det var 600 kroner for å komme inn på det der julemarkedet. Ja. Og da bare, nei, altså, ja, jeg vet ikke. Nei. Er jeg gniten? Nei, jeg tror ikke det. Men det er rett og slett, da mener jeg at da drar de penger ut av folk. Ja. Når de skal ha sånne, og vi var fire stykker, så det er jo 2400 i kjapp hoderegning. Det var veldig bra. Ja. Jeg tok det jo på smaket. Det var live. Ja. Veldig bra. Ja, dere var fire stykker i Berlin, ja. Var det barn med også? Nei, det var kun voksne. Ja. Anledningen var faktisk min 50-årsdag. Vi var på Volbeat-konsert i Berlin. Åja. Julemarked. Og to ytterligheter. Ja, det var to ytterligheter. Men det ble kun konsert, det ble ikke noe julemarked. Ikke noe julemarked. Nei. Nei, for det er jo litt med disse tilbudene og sånn, så at mye av sånn jul er, kan si at jul er for barna, det er jo mye for barna og for voksne, men det er jo noe med at vi voksne må legge til rette for barna og sånn, og vi skal jo ha en liten, har vært så heldig å få snakke, eller vi skal snakke med Anders Skogran om barn i byen. Det blir som han awesome. Er en del av, og de er jo veldig, altså de på en måte, hele ideen deres er jo at de skal legge til rette for at alle barn skal ha mulighet for å delta på forskjellige ting på likt nivå, uansett hvor de måtte komme fra, bakgrunn og økonomisk og alt mulig. Ja, det er så, sånn som varmer hjertet, og veldig bra noen tar tak i de tingene. Ja, sant. Ja. Så det blir spennende å snakke med han og hva tanker de gjør seg rundt jul, og de har jo nettopp blitt reddet fra de så veldig mørkt ut, så ut som de skulle gå konkurs, men så kom det nytt ny byråd og greier, og så ble det vist reddet, men det kan han, Anders, få lov å fortelle mer om selv. Da er vi vel på rett vei, tenker jeg, skal vi si etter nummer, se etter riktig nummer, det har de ikke på husene, 13, da må det være på andre siden. Skal vi se, der, ja.
Der står han, vet du. God kveld, god kveld. Nei, god dag. God dagen. Det var trivelig. Det er sant. Lenge siden. Ja, veldig. Takk, Juan. Ja, veldig bra. Jeg tok med en avis, ja. Ja, veldig bra. Perfekt. Jeg tenkte... Så kan vi blå. Ja, sant. Jeg har jo... Jeg må jo ha det hjemme, tenkte jeg, men så hadde jeg ikke det. Nei, sant? Nei. Kjempebra, dette siste... Ja, julekvadiet. Ja, da. Det siste utgaven. Vinteren 2023-2024, ja. Er det en gang i måneden, eller? Nei, det det ikke. Kvartalet? Fem ganger i året. Ok, ja. Så var vi jo redde for at det der var den siste som kom ut da. Ja, sant, jeg så det. Jeg var på en sånn amatørkulturkveld. Ja. Og der var han, Reidar Digranes. Nettopp. Og snakket om det, og da snakket de om barnebyen. Og ja. Så var det spørsmål om å redde det. For ja. Det holdt på å gå... Det stemmer det. Konkurs, rett og slett. Ja. Vi måtte permittere alle unntatt meg. Oh, ja. 1. november. Fordi, okay. vi, altså det var jo... Vi har alltid vært avhengig av... sponsormidler og sånne ting for å klare oss. Ja. Og nå var det... redusert sponsormidler altså, eller bortfall av det, og så var det veldig økte produksjonskostnader og så i tillegg så er det også redusert annonseinntekt da. Okay. Det er tøffe tider for mange Det visste jeg, ja. Så da måtte vi rett og slett få hjelp, så da startet vi jo en spleisaksjon, og så har vi jo snakket med kommunen da, og heldigvis fikk vi sånn overraskelsesbesøk på kontoret. Så det var jo flott. Ja. Som de sa at... først så kom de med en ekstra bevilgning på 200 000. Så da klarte vi oss... Nei, 300 000. Så da klarte vi oss liksom nå frem til januar. Og så var han, daglig lederen, Lasse, på å snakke med byrådet. Og forklarte at vi faktisk trenger økt driftstilskudd for å klare oss. Ja. Og da kom de igjen på besøk og sa... Nå skjønner vi at det er alvor. Vi skjønner at vi faktisk kan risikere å miste dere, og det ville de virkelig ikke. Så bra da. Ja, veldig bra. Så ja, da, så har de på en måte garantert det nå for en stund fremover da? Ja, som jeg skjønte så er det det nå, ja. Så vi har jo helt til hatt et driftstilskudd, men det har vært ganske lite. Ja. Og som de sa, vi har gitt et lite driftstilskudd til noen som gjør en veldig stor jobb for barnefamilien i Bergen. Og jeg tror kommunen er ganske stolt av at de er den eneste byen som har en sånn avis, for å si det sånn. Ja, sant, for det er ikke landstekkende, men Barnebyen, det er jo en sånn landstekkende organisasjon. Nei, det er det ikke. Er det kun Bergen? Det er bare Bergen. Vi var også i Kristiansand, men måtte legge ned der. Ok. Ja. Så vi har også en drøm om å komme overalt, men det handler jo om ressurser og sånt. Nei, så vi er en gjeng med idealister. Det startet i 2001, fordi da Siri Breistein og Lasse han, altså de var barneforeldre, og så følte de aldri at de liksom klarte å få med seg hva som skjedde. De leste om de aviser dagen etter eller sånt, så tenkte de, nei men søren heller, da lager vi selv. Så har vi holdt på da i nesten 23 år nå. Har du vært med fra begynnelsen av også? Nei, jeg har vært med siden 2007. Nettopp. Så jeg hadde lyst til å jobbe med kultur, og så hørte han denne avisen. Og så begynte jeg, og så, jeg tror en av de første artiklene var jo da å skrive om taekwondo. Ok. Ja, og hilste på han landslagssjefen, og sjefen for Bergen taekwondo. Og jeg ble så begeistret. Jeg har tydeligvis en veldig sånn bergensk egenskap til å bli begeistret. Jeg skrev om det. Og stadig når jeg er ute og intervjuer folk, så møter jeg sånne entusiaster, sant? Som gjør så mye for barn, og som virkelig brenner for det, og som gir fantastisk flotte tilbud. Så der er jeg blitt i den avisen. Så bra. Ja. Men er det heltidsjobben din nå, eller? Ja, nei. Vi har alle bare sånn deltidsjobber. Det er det. Så det er ikke økonomi for noe heltidsjobbing. Nei. Nei.
Men den jo både sånn, nå sitter vi her med trygt for mat, ja. Men den jo også på nett, sant? Den på nett, på barnebyen.no. Ja, sant. Og jeg så jo, var jo inne og så litt og sånn, og der stod jo litt presentasjon av dere og forskjellige. Nå kjenner jeg det litt fra før, så det var jo veldig kjekt at du bare stilte på rappen. Spurte deg i går og i dag, så sitter vi her. Det fantastisk. Sånn det. Men så stod det jo der at du har svart belte, det har du jo i taekwondo, men det stod at du har svart belte i kalender også, stod det? Ja, sjefen min pleier å si at jeg har svart belte i kalender, fordi han vet at jeg har svart belte i taekwondo. Å, ja, okay. Og det jo litt gøy at jeg begynte med taekwondo, fordi at jeg ble så begeistret av gjennom barn i byen. Ja, så først sendte jeg ungene mine der, så begynte jeg, så begynte kona mi, og etter hvert var det bare jeg, men jeg holdt ut, og syntes det var et fantastisk miljø. Ja. Og sånn møttes vi. Ja, det gjorde vi. Vi gikk vel opp til sort sammen? Vi gikk til sort ja, sammen, gjorde det. Det gjorde vi. Og derfor, så, siden jeg nå kalendersjef, da, så sier han også at jeg har svart belte i kalender. Ja, det veldig bra. Fordi det jo veldig mange aktører, og de sender informasjon til oss, men de ikke alltid like gode på fakta. Det ikke alltid sånn der, så jeg må ringe tilbake, hallo, husker du at det egentlig første påskedag da, eller jeg har fått denne informasjonen fra de andre, og du skriver sånn, det egentlig riktig? Så jeg passer på det, og de og annonser, og dem, altså det så mye sånne små feil. Så det liksom mitt ansvar da, å holde dette riktig. Veldig bra. Og det jo særlig kalenderen vi stolte av da, fordi at da kan foreldre liksom bla i denne avisa, de neste 3 månedene fremover, og se alt som skjer. Og i tillegg også sånne som her, åpne tilbud, altså åpningstider for skøytebane og svømmehall, og så veldig mye sånne gratis tilbud, sant, på bibliotekene og rundt forbi. Fantastisk. Forestillinger og alt. Sånn at vi tenker vi gjør en veldig viktig jobb. Det gjør dere absolutt. Innimellom så lager vi kaos. Fordi, fordi at det litt feiltrykk og litt sånn... Nei, ikke på det. Det hender jo også, for det jo veldig vanskelig å unngå at det blir feil. Ja. Og det endres jo også ting etter at vi har trykket og sånn. Ja, ja. Og da får vi type sånne bestemødre som har kommet fra langt vekk i stand med sine barnebarn og står her, og døren er stengt, og hva skal jeg gjøre? Og vi, liksom, vi har jo ikke ansvar for det, men vi får kjefta. Nei, det mer det at vi kan informere om ting som ikke folk vet om. Type sånn åpen gård, for eksempel, var det en gang på et sted. Og dermed kom det jo ufattelig mye folk dit. De var ikke forberedt på det. Så sånn sett lager vi av og til positivt kaos. Og så er vi veldig opptatt av at vi skal liksom vi skal løfte fram dem som folk ikke vet om. Så husker jeg en gang for eksempel så var det orgelklubben Ferdinand som vi skrev om. Ja. Ok, finnes det? Men den forsvant da. Ja. Og jeg har skrevet om bueskyting og fekting og ja. Det er veldig mye spennende som skjer i Bergen. Ja, sant. Virkelig. Og det snakket vi, jeg har jo en makker på lokalt fortalt, vi hadde en prat i går om forskjellige ting som skjer i Bergen og sånn. Og nå i desember, altså, man er jo gjerne på 2-3 ting, hvis man har barn i riktig alder, så er man gjerne på 2-3 ting omtrent hver dag. Sånn. Ja, det er veldig, veldig mange tilbud. Det det. Så da er det jo fint å ha en liten oversikt her, men dere skriver litt artikler inne her. Ja, det gjør vi også. Altså litt om forberedelser til jul og alternative gaver har vi litt, og så selvsagt om ting som skal skje da, hvor vi går litt sånn i dybden av forestillinger og de som lager det og alt mulig rart. Så vi vil tenke oss som en veldig seriøs kulturavis da. Ja. Det gjør vi. Fantastisk. Og det er veldig ofte at vi er de eneste som liksom skriver om forestillingen for eksempel, fordi de store avisene er ikke så veldig gode til å skrive om sånne barneforestillinger. Nei. Men er det sånn at vanlige, såkalt vanlige folk også kan melde inn hvis de arrangerer noe? Er det på en måte for... det er jo mye amatørkultur, sant? Ja, altså i utgangspunktet så kan hvem som helst melde til oss til mail. Ja. Og så vurderer vi om det er... fordi hvis det er bare sånn bare for boreslagisk ut å si, så blir det for internt. Ja. Det må være åpent for alle. Det må være åpent for alle. Folk må kunne komme dit,
Og idealet vel også at det skal være sånn åpent for alle i vi forstand at det både økonomisk og ja, sant, selvsagt, noe koster jo en del penger og ja. Vi snakker jo om det også for ja. Folk skal jo få lov til å vite at det og det skjer, ja. Men det klart det mange, og i hvert fall nå som ikke har så mye penger, mm. og da det ekstra viktig å løfte fram de tingene som ikke koster penger, ja. Absolutt ja. Og det et opplag på 37.500 stod ja, på nettsiden. Ja, det stemmer. Det så vi, ja, så vi får distribuert da til alle barnehager og barneskoler, sånn at i utgangspunktet, eller ideelt, så skal de ta det med seg hjemme i sekken da. Ja. Ja. Og så kan de, og noen bruker jo det aktivt på skolen og sånn, og det mange som veldig glad i denne avisen. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Ja, det, jeg har brukt den masse før, men av en eller annen grunn, han har ikke kommet hjem til oss med, fra skole til min sønn. Nei, og det er jo litt sånn at noen skoler mener at nei, nå det papir, og det jo boss, ja. Og det forsøpling, og vi må tenke på miljøet. Okay. Mens vi veldig opptatt av at det der kjempeviktig, ja. Fordi at ja, det ligger på nettet, men det ikke alle som på nettet. Det noe med at barna skal få sin egen avis, mm. liksom litt sånn stolthet mm. til det, og lese også, som du sier, om ting som skjer og sånt. Så vi mener at det kjempeviktig, og det mener også kommunen, men noen skoler litt vel sånn, nei, vi skal være miljøvennlige, så, sånn og sånt. Ja. Jeg helt enig med deg, jo, men miljøet så mye mer enn om det papir eller på nett eller sånn. Ja. Det noe med å ha den her liggende på stuebordet og så bare blar igjen, sant? Ja, rett og slett. Og, ja. Og rett og slett, som du sier, kjenne på avisen ja. Og lese. Og så er det jo bra med ting som ikke på skjermen. Absolutt, sant? Absolutt. Ja. Få fri fra den nå. Ja, rett og slett. Så jeg skal reklamere for barn i byen fremover. Ja, så bra. Og det jo litt av greien. Denne her, jeg vet ikke om du har hørt det på denne podcasten, men det jo... Jeg har hørt litt på den, ja. Det jo også en sånn helt sånn frivillig, ideell greie ja. For på en måte, ja, litt det der å bare snakke om Bergen og kulturen og hva som skjer, ja. Sant? Og ja. Snakke med deg og barn i byen, og snakke med bonden på Langegården, ja. Og snakke ja. Med hun damen nede i veien som har opplevd noe, og så være litt sånn samlet på den ja, måten. Ja, det er kjempebra. Sant? Og derfor kom vi på i går, eller henne dagen, og snakke om litt sånn førjulstiden, nå i desember, der ja. Alt skal skje, og alle skal være med på alt mulig, og sånn, mm. og så hva er det egentlig som er tilbudene for barna? Og da begynte vi å tenke på barn i byen. Ja. Ja, det er nok jeg som er den som har størst oversikt i Bergen, sånn over hva som egentlig skjer for barn, siden jeg sitter med denne kalenderen og, ja, ja. Og plotter da. Ja. Ja, og det er 0-12 år som på en måte... Ja, det er målgruppa. Målgruppen, ja. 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 Så vi har jo egentlig domene unge i Bergen nå, men vi har aldri kommet dit at vi har begynt å gjøre det da. Okay, fordi ja. Det skjer jo ting for de også, selvsagt. Og, ja. Og ja. Så vi drømmer jo om å på en måte få enda mer informasjonskanaler da, men det krever jo mer midler og ressurser. Ja, tenker du digitalt da? Ja, det ene er å få en ny nettside, for den er gammel, og sikkert mange som er ganske irritert på når den står der og bare surrer før den kommer og sånne oh, ja, ting. Okay. Så, ja. Og det vi ønsker da, er en informasjonskanal hvor alle kan komme, alle organisasjoner som kan komme og legge inn på nettsiden selv, ja, sånn. Idrettslag og alle liksom, så det blir mye, mye bredere mm. portal da. Ja. Ja. Så det er liksom ambisjonen vår, så det håper vi skal få til... Og også noe som vi drømmer om er jo å ha en sånn ja, type podcast eller sånn barn i byen radio. Ja, ja. Fordi at når jeg tar intervjuer med folk, så er det sånn at jeg sitter og snakker med dem nesten en time, sant? Mm. Og de sier så mye interessant, ja. Og så skal du koke det ned til nesten ingenting. Ja. Ja. Og i skriftlig, ja, i skriftlig, ja, det, sant? I artikler, sant? Ja. Ja. Så da tenker man, ja, men det er så mye gull her som man gjerne skulle ha latt noen få høre, da. Ja, ja. Ja. Barn i byen podcast, det er ikke dumt. Nei. Det kan jeg hjelpe til med. Ja, ja. Ja. Kjempegøy. Men er det noe, nå er det jo desember, sant? Nå kom den, hvor tid sa du at den kom? Stod det en datum, eller det var vinteren 23? Ja, så den kom helt til slutten av oktober, begynnelsen av november, mm. og så varer den kalenderen til begynnelsen av februar. Ja. Så da kommer det et ny utgave i slutten av januar. Ja. Ja. Kjempebra. Og nå når vi har fått peng, så fortsetter vi. Veldig, veldig bra. Ja, det gledet meg å høre. Altså. Ja, ja, men trykkes han i Bergen, eller? Det trykkes i Bergen, ja. Ute i Drottningsvik, kanskje? Nei, på Skipstedt, ja. Mm, ja. Mm, stemmer det. Mm. Ja. Veldig fin også. Det er jo et eller annet, men jeg kjenner jo det med en gang jeg åpner en avise for en sånn god følelse. Ja, så det er bra. Akkurat det du sier med å på en måte bare ha den i hendene, ja. Sant? Ja. Jeg tror jeg skal gå bort til skolen og si ja, ta, at...
lenge siden vi har fått denne barnebyen i sekken. Ja, kan vi si, sant. Hva skyldes det? Det jo ikke sikkert skolen negativ til det. Det kan jo være min sønn som bare ikke har han med seg. Eller, ja, fordi at, at han ligger på skolen, at tilbudet der, men de kanskje ikke får han delt ut. Nei, fordi ut, at det jo noen hvor det bare blir liggende i en høy, og så det opp til lærerne og liksom ta initiativ til å dele ut. Mm. Og så det også litt typisk at etter hvert som ungene blir eldre, større, så ikke barnebyen like kult. Nei. Det kan jo være det som har skjedd. Han jo helt på tampen, han er 12 nå, og så han er jo helt i renten av den veien der. Jeg leste jo litt inne på nettet om sant, idealet med at alle barn har rett til gode kulturopplevelser, og det er jo... Ja, og så dette at det ikke alle som spiller fotball, liksom. Det noe med at det finnes så mye som folk ikke vet om, og så plutselig så finner man sin egen liksom, sted man kan skinne. Ja. Og det vil vi veldig gjerne liksom, lete fram for folk. Mm. Pluss andre veien, at det veldig mange aktører som ikke klarer å liksom, finne en kanal ut for å fortelle om seg selv. Mm. Og da vi den kanalen. Ja. Så, Veldig bra. Det noen e-post, det noen sånn tips e-post dere har, eller en sånn som dere ønsker å få eventuelt vite om ting? Kalender, barnebyen.no. Ja. Mm. Okay. Supert. Takk, takk, ligge så. Ha det fint. Ja, og så må jeg bare få si, fordi at min sønn, Vebjørn og meg, vi fikk tilbud om noen billetter gjennom jobben min til en prøveforestilling på Vestnorsk teater. Og det var God dag, herr Jul, heter den. Ja. Det var en, rett og slett basert på en bok, laget et teaterstykke, litt sånn fritt etter. Så var vi gikk der uten å ane hva vi egentlig gikk til, var en mandag ettermiddag, det noen uker siden, så det var godt før jul, så tenkte jeg, ja, ok, juleforestilling nå, det jo kanskje litt tidlig, men det var noe kjekt og sånn, så vi gikk noe ned der. Og ble helt, det var bare så fint, og så fantastisk forestilling, at jeg, ja, måtte bare si det til alle på jobben, den må dere bare gå ned og se. Og det var helt, det var nesten sånn, hadde ikke trengt å være jul, det var noe en gang bare juletema, men det var så mange lag, og den på en måte tok for seg veldig mye av det vi har snakket om, sant? Alt med glede, tradisjon, utfordringer, noen har det sånn, noen har mistet noen, noen kanskje mistet seg selv på en måte, altså i en sånn overført betydning. Mm. Masse kjempefine, og det er en ting også med sånn forestillinger, sånn man, ting før jul, at du rett og slett kan binde det opp til jul, men det er sånn universelt, altså det kan være for tid så helst i år. Og så litt de der små skjulte på en måte perler, eller litt de der amatør, nå er ikke dette amatør sånn sett, men litt de der oppsøker de der stedene, så er litt sånn ukjente, og litt sånn man vet ikke så mye om det, så plutselig bare blir det en fantastisk fin opplevelse. Og litt sånn er det jo med, plutselig sånn, så går du inn i pepparkakebyen, selv om det er blitt en stor greie, og alle vet om og sånn også, er det jo et eller annet med å komme der første gangen, eller ta med barn som aldri har vært der før, sant? Og få denne wow-opplevelsen med litt denne hele stemningen, og kino, sant? Mm. Filmer er jo veldig tradisjon for folk. Folk vil se Die Hard, for eksempel, det er julefilmen til mange. Ja. Jeg så intervjuet med Chris Lund, forresten, han sangeren fra Stortveit, som du har hørt. Han var sånn fem kjappe, og han hadde Die Hard, hørte jeg som, eller så jeg som julefilm. Noen som har Love Actually, sant? Og så har du Disney-filmene, og så er det Grevinne, Hovmesteren, og så er det det ene og det andre. Mm. Nå er jo denne Skomakergaten, den som gikk når vi var ung da, nå er det blitt en film. Og det er faktisk en film jeg har lyst til å se. En film, ja, og den var visst veldig, veldig bra. Ja. Laget en nyinnspilling, eller en film av den da, så det er jo, sant, og kino, teater, sånne ting rundt jul også, kjempegøy. Visste du det? Så det er, ja, og fine ting, og rett og slett. Hva er din favoritt julefilm da, Markus? Nå spør du, vet du hva? Jeg må si, og det kom jeg på nå, for det sa min sønn, og det er litt gøy at det blir tradisjon for han. Han spurte pappa, neste gang jeg er hos deg, neste helg, kan vi da pynte til jul, og så se den julefilmen? Hva er julefilm? Hjelp deg juleferie. Har du sett den? Ja, med Chevy Chase. Ja. Og den for han er blitt en tradisjon nå, og det er kjempefint, for det også er en sånn julefilm. Jeg skal ikke si, jeg har hatt den hele oppveksten, men i hvert fall, veldig mange ganger har jeg sett den, og den er jo bare, den er jo selvfølgelig kjempesløv på veldig mange måter, og vet alt som skjer og slapstikk og sånn, men den er jo veldig vittig, og så er det noe med denne sånn tradisjonen å bare sette seg ned og spise noe julegodt og se den der, det er jo kjempekoselig. Jeg fikk lyst til å gå hjem og se den nå lokalt, den er gøy altså, og der er jo han alt fra, han skal gjøre det, det er jo litt denne greien, men han skal gjøre det så godt for
familien, sant? Og det blir bare... Ja, det blir bare, nei, det går ikke. Det der du ser hvor gale det kan gå. Ja, sant, det der vi må bare senke skuldrene og si at det blir bra uansett. Ja. Prøve litt, men ja. Ja, det sant. Yes, det det. Ja, men det bra. Og jeg vet jo det at du har en liten surprise her på har slutten. Ja, det har du. Å, en liten noe julegave. Noe jeg gleder meg til. Ja, snakker vi nissefar og nissemor? Vi snakker nissemor. Sunt. Snakker vi sunt, du? Ja. Ja, men det skal jeg fortelle deg, dere. Det at vi har fått, nå fikk vi ikke tak i nissen, sant? Mm. Telefonen var stengt og alt sånt, men vi har fått tak i suntnissen. Og det... Vi kan ikke fortelle hele historien, for det må vi må skal de fortelle spare selv. Litt. Men ja. Det kommer før jul. Ja. 22. desember er planen om at vi skal ha en hel episode viet til suntnissene. Det blir gøy, altså. Behind the scenes. Ja, ja. Og det som passer fint er jo at vi får snakket litt om de, og snakket litt med de, fordi at nå er jo sunt under opppussing, så det er ingen suntnisser nå. Nei, men de kommer vel tilbake igjen, antar jeg. Det håper jeg. I ny og forbedret utgave. Er det noe feil med det? Nei, jeg bare husker fra min barndom når jeg var med min mormor og morfar bort der for å se på disse nissene. Det var jo også en tradisjon. Ja, stå utenfor vinduet. Livredd. Var du? Ja, de var, de er ganske, de var skummel altså. Ja, de ser litt. Og så er det der med at de har bare et uttrykk, ja. En mimikk, det er ingenting annet. Og så går de så happy. Og så kan du lure litt på, hva er det som er bak der? Hva, ja. Men det skal vi nå få vite da. Vi skal få vite alt, kanskje. Ja. Det er kanskje vi, men vi kan si så mye som at en av de som er bak den masken der, mm. har vært med i en episode av Lokalt Fortalt før. Oi, spennende. Oi, oi, oi. Så her er det spennende ting på gang. Men det tenkte vi skulle servere dere gode folk 22. desember. Rett før selve aften. Altså bitte lille julaften. Gaven kan pakkes ut fredag 22. Da kan det, rett og slett. Her var det poetisk gjenstående. Ja, ja, ja. Jeg vet ikke hvor vi tar det fra. Nei, det er helt fantastisk. Men dette var koselig. Det ble ikke en... Ja, hva skal man si? Vi tok ikke det ned på et helt spesielt sted denne gangen, men det er jo et eller annet med at vi også representerer steder i Bergen, og nyere tradisjoner, fint det. Så satser vi på at nyåret også blir masse spennende. Vi har jo fått høre, vi kan jo litt selvskryt med å være lov, det har kommet folk bort til oss ut av intet som vi ikke kjenner, som av en eller annen grunn hører navnet vårt når vi står i køen og skal hente ting på posten eller det ene og andre, og sier at de setter så pris på podden, og det kommer meldinger på mail og greier og greier. Så ja, det er helt supert, altså. Og vet du at de hører på oss i Kanada? I Kanada. Av alle ting. Jeg merket at det var noe, vi ser jo litt på statistikker og hvor og sånn, så jeg at det var over liksom på kontinentet der borte, så var det litt avspillinger, så tenkte jeg, her er det skjedd en eller annen sånn der robot eller noe sånt. Mm. Og så kommer du og forteller meg rett og slett at det er noen som har sagt at ja, de hører på oss i Kanada. Det kommer jeg for å høre, at det der er et lite norsk samfunn. Nei, det høres jo voldsomt ut, det er sikkert bare noen få stykker, men i Kanada da, som hører på Lokalt Fortalt, og det er jo kjempegøy. Hello, over there. Kanskje de snakker norsk også. Hallo igjen der borte, i Kanada. Ja, det gjør de nok. Jeg tror ikke amerikanere hører på. De hadde ikke skjønt det, hvis ikke. Nei, jeg skal ikke trekke den lenger. Nei, men det er kjempegøy. Veldig, veldig bra. Og så vil jeg si til deg, Ståle, og til alle sammen, at frem til neste gang vi høres og snakkes, så må alle senke skuldrene og ha en så fin tid som mulig, ja, tenker jeg. For det at jul kan jo innebære en hel del stress. Det kan det. Av mange årsaker. Men som du sier, Markus, senk skuldrene. Tenk positivt. Det er jul, folkens. Tenk lokalt. Og så må alle ha en god førjulstid. Ja, ja, det synes jeg. Så snakkes vi igjen om et par uker. We do. Farvel. Farvel.